Hallo. Ja, hei. Ja, her da Pitbull-terje-bøken. Begynte jo med Pitbull-terje går amok. Mange har spurt meg hvordan kom det egentlig på ideen til det med Pitbull-terje. Og alt sammen startet egentlig med at jeg og kona mi snakket om en venn vi har som heter Terje. Han ikke så veldig Pitbull-aktig akkurat, men navnet Terje fikk kona mi til å tenke Pitbull-terje. Og da hun sa det, så slo denne titelen ned i hodet mitt, Pitbull-terje går amok. Og da skjønte jeg at her må jeg lage historie. Og det eneste jeg visste da, det var at det skulle handle om en som heter Pitbull-terje, og at han skulle gå amok. Først trodde jeg at det var han Pitbull-terje som skulle være hovedpersonen i boka. Men så kom jeg frem til etter hvert at det ville bli mer spennende og skummelt om det var en annen enn som møtte han Pitbull-terje, og som meget ufrivillig ble kjent med. Sånn ble han Jim til. Jim er jo egentlig hovedperson i de her bøkene. Jim er liten, ikke særlig sterk, men han har det i kjeften. Han er flink å snakke seg ut av vanskelige situasjoner. Han er skoleflink. Egentlig det motsatte av Pitbull-terje, som er en stor og røslig og brå fyr som ikke klarer skolen så veldig bra. Og han Jim, han bor alene sammen med mammaen sin som har angst. Det er jo ganske trist, men han, Jim og mora har funnet en måte som gjør at de kan takle det på. De kan spøke med angsten, og han, Jim, kan dra en del fordeler av det at mora alltid holder seg bak låst dør, og han må færre handle, og han må lage middag. For eksempel så kan han bestemme hva de skal spise, han kan bestemme hva som skal kjøpes, om det kanskje skal kjøpes litt brus og litt godteri, selv om det er strengt tatt ikke helg. Men så hender jo da at mora blir ganske dårlig, at hun har mye angst og blir veldig urolig. Og noen ganger når det blir litt for mye for han Jim, så fer han ut i en bunkers som han har funnet. Dit har han tatt med seg Playmoen sin. For han Jim, han har jo offisielt sluttet å leke med Playmo. Han er jo 12 år, og da kan han ikke lenger leke med Playmo. Men i bunkersen så kan han det, det er ingen som vet om det. Ikke han Kurt og Roger, de kule guttene i klassen. Alt dette er på et vis i balanse da denne historien begynner. Men så kommer han Pitbull-terje brasende inn i livet til han Jim. Og han Pitbull-terje, han er en sånn som ser seg ut han Jim med en gang og begynner å forfølge han. Og en dag så setter han seg regelrett på han Jim og sier at fra nå av er vi beste venner, eller så bonker jeg deg. Denne historien den skrev jeg egentlig både som film og bok samtidig. Faktisk var det sånn at først så skrev jeg et filmmanusutkast, og så skrev jeg det første utkastet til romanen. Sånn at helt fra starten av så ville jeg gjerne at dette skulle også bli en film. Men boka den kom ut i 2002, og filmen den kom først 3 år senere i 2005. Etter mange runder med forandringer i manus og etter skiftet produsent flere ganger, så ble det til slutt en film som hadde premiere på Colosseum Kino i Oslo i fullsatt sal, og som de gikk ganske bra med på kino, må jeg kunne si. Som også fikk Amanda og noen andre priser. Etter denne første filmen, mens den var i ferd med å komme ut i verden, så begynte jeg å spekulere på dette med å skrive mer om Jim og Pitbull-terje. Og da var det sånn at boka, den første, var så kjent at mange trodde faktisk at det allerede var en serie. Jeg møtte en dame en gang som sa at her leste jeg Pitbull-terje-bøkene, og de er bra. Og det var på et tidspunkt da det altså fantes bare en bok. Sånn at jeg tenkte at ok, jeg har egentlig ikke noe å ta på det å lage en serie, selv om det å lage serie ofte kan virkelig sånn, ja, litt sånn fantasiløs da. Politiskolen 7 for eksempel er ikke noe som gir så veldig gode vibber. Og da tenkte jeg at ok, men det må jo bli en skikkelig heftig historie, og det må være noe ordentlig som står på spill også i den neste boka. Og da lagde jeg Pitbull-terje og kampen mot barnevernet. Og jeg tror faktisk at, ja, jeg må nesten si at det er den boka som, av alle de bøkene jeg skrev, som var artigst å skrive. Jeg hadde det så artig når jeg skrev den boka at jeg ville jobbe utover kveldene og koste meg med det hver en dag jeg holdt på med den boka. Og jeg synes også det ble en morsom bok til slutt. Etter det så måtte vi jo gå videre i historien om Jim og Pitbull-terje, og jeg lot dem bli litt eldre for hver bok. Så i boka etter så er de begynt på ungdomsskolen, og Pitbull-terje er i ferd med å gli ut. Han er i ferd med å få ungdomsproblemer. Mens Jim, han er på den smale sti og vil være en skikkelig ordentlig gutt, og han vil ha gode karakterer og vil ikke havne i det
som Pitbull-Terje er i ferd med å havne i. For han Pitbull-Terje, han er begynt å henge med de skumle karene på skolen, med han Ben, Ronny og Co. Og han har også begynt å egentlig skyve han Jim litt unna. Så han Jim, han bestemte seg i denne historien for at han må prøve å redde han Pitbull-Terje fra ungdomsproblemene som han er sikker på at han Pitbull-Terje kommer til å havne ute med brask og brann hvis ikke han Jim redder han. Så i den foreløpige siste boka, Pitbull-Terje på sporet av den tapte far, så er det sånn at han Jim, som alltid har trodd at faren hans er død, han får vite noen ting som gjør at han lurer på om kanskje pappa likevel ikke er død. Han kommer på sporet av den tapte far, og Pitbull-Terje gjør sitt for å hjelpe han, enten Jim vil det eller ikke. Etter hvert så får han vite en del ting, ikke bare om faren sin, men også om mora, som er ganske sjokkerende.